Hei, jeg heter Martine Thuen. Jeg er 16 år og driver med seiling. Og er fra Bærum og går på NTG. Mine beste prestasjoner er at jeg ble beste jente i Norgescupen sammenlagt i år. Og i NM i høst ble jeg beste jente og fikk bronse sammenlagt i min klasse. Mine forbilder er jentene på landslaget i dag. Både på grunn av deres idrettsprestasjoner og på grunn av hvordan de er som person. Jeg også har også vært veldig heldig å ha mange av de som trenere tidligere. Min heiagjeng er familie og venner, og mamma og pappa som ofrer alt, som jeg setter veldig stor pris på. Mine fremtidige mål er å i løpet av et par år bli beste jente U18 i Norge, for å klare å kvalifisere meg til ISAF-VM.